Halla, Forstnery her, og hjertelig velkommen til min kanal. Jeg kan fortelle litt om meg selv. Jeg 13 år gammel og kommer fra Brumunddal. Jeg gjør egentlig ikke så mye annet enn å drive med YouTube, så jeg synes det kjempegøy å trives godt med. Så håper ikke mikrofonen her ødelegger noe i veien, så ja, det bare for at jeg må snakke litt nærmere, og da bare ha en litt opp i ansiktet mitt. Jeg kan jo fortelle litt om hva jeg gjør på kanalen da. Jeg lager jo Minecraft-videoer, men vi snurrer i hvert fall. litt kod. Tulling! GTA. Så der. Dette gikk så fint så. Og nå skal jeg vise deg hvordan jeg kan ta en loop. Den knappen jeg tok og lette med, den kan jeg prøve å lette igjen opp i lufta, for da letter den sånn her. Og da tar den en backflip etter. Men hvis du ikke drar denne nedover nok, så krasjer du. Men hvis du drar den ned i siste liten, da går det. Og da skal jeg vise deg hvordan dekk gjør det ordentlig, vet du. Dekk flyr litt sånn her, og så kommer dekk her. Så flyr dekk litt sånn. Så hopper du ut i fallskjerm, og det går så bra, så jeg overlevde det. Jeg ligger og koser meg i treet. Og litt annet. Faen, jeg svetter som en gris nå. Løp! Løp! Ja. Og jeg streamer ganske ofte, og når jeg flytter så får jeg nytt internett, og da kommer jeg til å streame kjempemasse, så gleder jeg til Minecraft streams, COD og alt mulig sånn, for det kommer. Så hvis dette hørte spennende ut, så er det bare å sjekke ut meg, eller kanalen, og gjerne abonner, så da snakkes vi. Og jeg håper dere vil se mer av meg, så da takker jeg for meg, og ha det bra!